En sjømann skal være der havet vått, og ikke her hvor det blåser og snø. Men nå Ludvigsen gammel, og håret grått, og beina ikke så raske som før. Og derfor lar jeg det blåse og tute. Jeg lever godt mine plager til tross. Nå eier Skipper'n ombord i skute, som frakter leketøy herfra til Moss. Kast loss med fire teddybjørner, tedd i alle hjørner, åtte sprellemenner, sprell i begge ender, 13 trekkoppiler, 18 kaffesiler og et lekeservis. 13 sovedokker, 14 vekkeklokker, 15 bukkesauer, 16 hoppetauer, 17 blikktrompeter, 18 brennmaneter og en marsipangris. Og den har jeg tatt med fra meg til deg. En sjømann skal vandre langs palmene strand, hvor appelsiner og ananas gror. Og når han kommer tilbake til det hjemlige land, så har han ansvar for lasta ombord. Men jeg skulle like å se dem der ute, som hadde ansvar for mere enn oss. Vi som skal seile er ølita skute, og frakte leketøy herfra til Moss. Kast loss med fire teddybjørner, tedd i alle hjørner, åtte sprellemenner, sprell i begge ender, 13 trekkoppiler, 18 kaffesiler og et lekeservis. 13 sovedokker, 14 vekkeklokker, 15 bukkesauer, 16 hoppetauer, 17 blikktrompeter, 18 brennmaneter og en marsipangris. Og den har jeg tatt med fra meg til deg. En sjømann kan drømme, han seiler av sted og kommer ut for et fryktelig vær. Så både lekene skuta og han synker ned, og ingen aner hvor redningen er. Så kan det komme en val som sulten og spise alt sammen opp i en fei. Og det ikke fordi han kulten. Nei, valen kommer tilbake til deg. Tjo hei, med fire teddybjørner, tedd i alle hjørner, åtte sprellemenner, sprell i begge ender, 13 trekkoppiler, 18 kaffesiler og en trehest med mann. 13 sovedokker, 14 vekkeklokker, 15 bukkesauer, 16 hoppetauer, 17 blikktrompeter, 18 brennmaneter og jeg spiser skjetran. Og den har han tatt med fra seg til deg.